Velkommen til Pengetabu. Jeg heter Agnete Bråthun, og med meg har jeg forbrukerøkonom i DNB, Silje Sandmæl. Hello! Hei. Og så har vi med oss Jan Ole Hesselberg i dag. Hallo! Hei, hei! Du jo både psykolog, du jobber med en doktorgrad i beslutningspsykologi, skrevet en bok som heter Bedre beslutninger. Du kjent fra TV-programmene Folkeopplysningen og Typisk deg, og har en podd som heter Ha det bra med Cecilie Koss Furuseth. Riktig. Det var deg. Ja. I denne episoden så skal vi snakke om noe jeg tror veldig mange kvier seg for, nemlig det å be om høyere lønn. Silje, har du noen gang gjort det? Ja, absolutt. Ja, absolutt. Wow! Det hørte ut som det var mange ganger. Ok, det må vi høre om etterpå, Silje. Jeg gleder meg. Her er da lyttebrevet. Jeg har hatt samme jobb i snart 10 år. Jeg har fått vite at flere av de nyansatte med høy utdanning tjener en del mer enn meg. Jeg føler det urettferdig, men vet at dette ikke et argument i seg selv. Jeg føler meg ikke satt pris på og synes jeg fortjener bedre enn lønnen jeg har i dag. Jeg har alltid vært en trofast og arbeidsom ansatt, men aldri fått noe ekstra lønnstillegg utover det alle får hvert år. Hvordan skal jeg angripe dette? Hilsen Gunnhild. Jan Ole, har du noe verktøy for hvordan Gunnhild skal gå fram? Altså, det kanskje beste tipset, som sikkert Silje kommer inn på også, det tenker jeg at hun bør jo ha noen argumenter for det. Kanskje litt mer enn det hun beskriver her. Hun føler at hun burde ha mer. Hun skriver jo også det at det ikke et argument i seg selv. Men om hun mener at arbeidsgiver ikke har fått med seg at hun burde ha en høyere lønn for det, den jobben hun gjør, så bør hun argumentere for det, tenker jeg. Vi er veldig sensitive for argumenter, mennesker. Så det å bare få et krav rettet mot seg uten at det begrunnes, fungerer sjeldent veldig godt, men hvis hun har gode overbevisende argumenter for ting som kanskje arbeidsgiver ikke legger merke til i hverdagen, som hun gjør mye av, så ville jeg ha forsøkt å konstruere litt en god argumentasjonsrekke, og kanskje ikke dumpe alle argumentene med en gang også, men spare noen til en forhandlingssituasjon da. Hva kom jeg på nå? Hva kom det på nå, Silje? Nei, men det er noe man gjerne må lære seg å argumentere. Og det er noe jeg, altså... Hvorfor sitter du og ler? Jo, det er veldig spent. Men jeg tenker et tips til foreldre der ute. Ja. Fordi hvis barna, en av barna mine kommer da og sier at jeg ønsker det og det, så tidlig så begynte jeg å si til dem, ja, men... Flott at du ønsker deg det. Skriv en liste på argumentasjon for hvorfor. Og når det kommer da med sånne dårlige, sånn der, ja, men fordi alle andre, og så videre, så er det liksom, nye, ikke sant? Start på nytt, og gjerne ta dette opp på TV-en i stua og lage en presentasjon. Men det er faktisk et godt poeng, for vi synes det er veldig ubehagelig å argumentere for ting, fordi man gjerne da, i hvert fall i en lønnssammenheng, så må man jo argumentere for hvor god man er. Ja, snakke seg del opp. Ja, og egentlig. Det er ikke liksom, det ligger litt sånn langt inne hos oss nordmenn. Vi er ikke noe sånn skryte, fordi vi er så redde for janteloven. I USA så står det jo bare, vet du hva jeg tjener, og vet du hva jeg, ikke sant, huset mitt og bilen min. Og, altså, man er jo veldig sånn kulturelt skrytenasjon, mens her så skal man jo nesten bare, nei gud, det er meg, den nye skjolen der, nei, altså, den er kjøpt på salg. Vi er jo litt sånn. Ja, det er veldig sant. Bare, Og et veldig viktig poeng her da, med tanke på de argumentene som man skal legge fram, det er en psykologisk effekt som kalles falsk konsensuseffekten. Vi har i alt for stor grad, så tror vi at andre vet det vi vet. Så hvis du går rundt og føler, ja, men dette er jo en del, det gjør jeg jo hver dag, og alle vet jo at jeg gjør den jobben, og alle får med seg det, så er det veldig stor sannsynlighet for at andre overhovedet ikke har fått med seg det, og i alle fall tillegger det mye mindre vekt enn det du gjør. Så det å forklare, være tydelig på hva du gjør og hva du bidrar med, der kan du nok ikke være for tydelig, tenker jeg. Nei. Og du må ikke anta at sjefen din har fått med deg alt det du har fått med deg. Nei, det er et veldig godt poeng. Ja, virkelig.
Og så det litt sånn, ja, DNB gjennomførte en undersøkelse for et par år siden om litt sånn, hvor mange som faktisk ber om høyere lønn, hvor mange som får det. Hva var det den Nei. Sa seg? Fordi vi jo ikke så veldig flinke Nei. Til å ta den ubehagelige Nei. Samtalen som vi selv syns. Mm. Og den undersøkelsen viste jo at kun halvparten av oss har hatt en prat med sjefen de siste 2 årene om lønn. Men da de som har hatt samtalen, der, folkens, hold dere fast, ja. Fordi det 7 av 10 som faktisk vinner frem. Altså, de får en høyere lønn. Sånn at man har jo ingenting. Å tape. Nei. Og jeg tenker jo, jeg har jo vært sjef selv, og når folk kom til meg og sa og la frem en argumentasjonsliste, altså, jeg kunne jo ikke bli mer stolt. Nei. Altså, det jo litt sånn, wow, bra! Og det litt tilbake til de barna, ikke sant? Ja. Når de kommer med den der argumentasjonslisten, og man blir overbevist, så blir det jo litt sånn, wow, ikke sant? Jeg var jo ikke klar over at det betydde så mye, jeg var ikke klar over at du gjorde så mye. For det litt som Jan Ole sier at sjefen legger ikke merke til alt. Nei. Og sånn det med husarbeid sant. Hjemme, og sånn det med egentlig livet. I livet generelt så føler man jo selv, ikke sant? Man, ja. Man vet jo selv hvordan man har det, og man forstår, dessverre folkens, kun seg selv. Man kan ikke forstå andre heller, Nei. Fordi at man ikke deres sko. Så det der ekstremt viktig å ha den argumentasjonslisten, og der har jeg tips, fordi veldig mange har vanskeligheter med å lage den listen. Og da anbefaler jeg at allerede når du får jobben, eller hvis du har den årlige medarbeidersamtalen, så gå gjennom stillingsbeskrivelsen din. Gå gjennom målene og sørg for at det mye kvalitativt. At du har, ikke sant, du skal ha x antall kundemøter, eller du skal ha oppnådd så og så mye mer salg. For jo mer tallfestet det jo lettere det jo også å komme med argumentasjoner og bevise da, at du har gjort det bra. Og det kan også være at man har en kundeundersøkelse for hvor fornøyde kundene dine for eksempel. Mm. Så her det mange parametre man kan måle på, men det jo også viktig å ha med i en argumentasjonsliste. Bevismateriale! Ja, men den oppskriften der synes jeg skikkelig god. Jeg brukte den faktisk selv første gang jeg lønnsforhandlet, og det gikk bra. Jeg var godt forberedt, og jeg gikk gjennom akkurat det du sa. Ja. Stillingsbeskrivelse, resultater du har oppnådd, og alle de tingene som ikke sjefen nødvendigvis liksom legger merke til eller bevisst går gjennom. Ja. Ja. Silje, ja. Du har lønnsforhandlet selv, sa du i introen. Det må du fortelle litt mer om. Ja, fordi det ene jo, nå var jo jeg så heldig at jeg ble headhunted, som det så fint heter da. Men jeg fikk jo et tilbud. Og når du får et tilbud fra en arbeidsgiver, så det jo, de vil jo ha det, ikke sant? Og da har man litt ekstra å gå på. Fordi den undersøkelsen vi snakket om i sted, det viser jo at når folk bytter jobb, så det bare 13% som ber om høyere lønn. Oi. Ja, og da vi blir litt sånn, når vi får et tilbud om jobb, så tusen takk for at dere vil ha meg. Tusen takk! Ja, ja. Og så spør de gjerne sånn, ja, hvor mye har du lønn i dag? Mm. Og så jo vi så dønn ærlige, vi nordmenn.